Gamle kvinner som i går falt ned. Truffet av lynet da de spilte golf i Lommedalen i Bærum. Lynnedslaget kom uten forvarsel. Det var uværsskyer på himmelen, men hverken regn eller tordenvær. Og ifølge vitner kom det bare ett tordenbrak og ett lyn, som altså traff de to. Begge ble fraktet til Ullevål sykehus med hodeskader. Tilstanden til både mannen og kvinnen er stabil.